Jeg har kommet meg sørover igjen til West Bromwich, og her har jeg absolutt ingen planer og veldig dårlig tid. Så jeg tenker bare at på kortest mulig tid så skal jeg prøve å teste alt. Dette her er den puben supporterne går på før match, så jeg må teste det offisielle ølet for eksempel. Can I have a pint of this one? Yes, please. Øl. Jeg vil si mat, 5. Barnevennlighet, 6. Hallo. Hei. Vennlighet, 5. Atmosfære, 4. Ikke på akkurat det bordet der, da. Humor er jo viktig hvis jeg skal henge med disse folka, så jeg må spørre om de har noe viktig. Hallo. I was wondering, do you have any jokes? Thank you guys. Jeg innser at å spørre om noen har en spøk. Jeg gir meg selv ternekast 1 på det. Stadionopplevelsen er jo veldig, veldig viktig. Så fra utsiden, ternekast 4. Området rundt stadion, 1. Hvis jeg skal bli fan, så er det viktig at den drakta jeg skal ha på meg er fin. Så jeg må prøve å rekke ut ikke det før det stenger. Det er lite tid i klubbjakten. Hello. Do you have a West Brom shirt? Yeah, thank you. Fine farger, gøy med striper. Trekker litt ned, det er rød logo. Og den logoen her trekker veldig ned. Terningkast 4.